Hei på deg, og hjertelig velkommen til informasjonsfilm fra IKT-MUK i uke 39. Vi nå 435 studenter på dette studiet, og dere studerer jevnt og trutt. I gjennomsnitt de siste ukene har dere ligget på 80 000 sidevisninger i uka i Canvas. Det veldig bra. 50-60% av dere har klart å følge den progresjonen jeg har satt opp oss i studiet. Men av diverse grunner så det ikke alle som har klart det. Og da har jeg en kjempegod nyhet til dere. For i uke 40 så innfører vi retteamnesti. Det vil si at alle oppgaver i modul 1 til og med 6 som leveres inn før søndag i uke 40, de vil bli rettet på nytt en gang til i uke 41. Og de av dere som følte at dere ble liggende litt bakpå, dere har nå muligheten til å komme dere opp på hesten igjen og ri videre. Og for dere som på Østlandet jo dette en kjempefin mulighet, for i uke 40 så det jo høstferie. Så vil jeg rette opp en liten misforståelse. Sensorene våre kjempeflinke og gir dere kommentarer, spesielt hvis oppgavene ikke bestått i Canvas. Og så det en del av dere som svarer tilbake på disse kommentarene igjen, men det har ikke vi rigget systemet for med så mange studenter at sensorene klarer å gi tilbakemelding der igjen. Så det denne muligheten med retteamnesti i uke 40 som muligheten til deg for å få en tilbakemelding til før endelig innlevering 15. november av eksamensmappen. Og det mange som lurer på, det noe mer enn eksamensmappen man skal gjøre 15. november? Svaret på det nei. Gjør oppgaven jevnt og trutt, og så vil du få en endelig vurdering etter 15. november. Dessverre systemet sånn at endelig sensur, den vil ikke foreligge på studentweb før 6. desember, når sensurfristen over. Denne uka jobber mange med modulen multimediaundervisning, og det ikke til å stikke under en stol at dette den største modulen i dette kurset. Så her det om å gjøre å ta tiden til bruk, og vit da også at hvis du ikke blir ferdig denne uken, så kan du også gjøre litt neste uke og likevel få tilbakemelding av sensor uka deretter. Både modul 5 og modul 7 har samarbeidsoppgaver, så der må du finne noen medstudenter å samarbeide med. I modul 5 så det å lage en podcast, og i modul 7 så det samarbeidstavle. Kanskje en idé å samarbeide med de samme menneskene på begge oppgavene, hva vet jeg. Til informasjon så har jeg lagd en god del nye filmer som har kommet inn i kurset i det siste. Det i modul 5 så har vi lagt inn verktøyet videoeditor som kom i august fra Microsoft, som faktisk alle allerede har på maskinene sine. Det gjør ikke noe om du har gjort oppgaven i en annen programvare, men vit nå at nå ligger det forklaringer og oppgaver knyttet til programvaren videoeditor i Canvas. Og så det i modulen om webpublisering i modul 8, der har vi laget en helt ny film i forhold til verktøyet Sway. Så til slutt så vil jeg gi en oppfordring. Bruk veiledningstjenesten vår for det den verdt. Ikke vær redd for å prøve ut dette med videoveiledning, som kanskje i seg selv en god erfaring ut fra dette kurset. Du finner oss til disse tidene på whereby.com/hioffmook. Lykke til videre i studiet!